Hver torsdag klokka 21.00 er det bingo her i Radio Øksnes. Der kan du vinne inntil 13.500 kroner. Skal vi høre her, du er såpass ny at du vet vel ikke det her, men som Kirsten og jeg, vi fikk en vinning på, hun hadde 70-årsdag, og jeg hadde 72-årsdag, så vann vi 50 bingo-lapper. 50? Ja, til sammen, altså, som vi har fått fra de tre guttene våre. Og nå vil jeg ha fire i dag, det er to på hvert nummer, altså. Ja, skal jeg skrive under? Ja, da må jeg skrive under på det, så har jeg fire der, og så kjøper jeg to i tillegg, så. Vi kjører med 6 blokker i kveld. 46. Nå kan vi... Unnskyld. Det var bare småpenger. Sånn. Er det 6 her? Ja. Du må huske på at det er 6. Ja. Ja, det er bra. Ja, ja, tusen takk. Du må ikke glemme deg. Det må jeg ikke glemme deg. Hjertelig. Jeg liker jo egentlig Z24. Har de Z24 i dag? Nummer 92. Og 29. Du er ikke sann! Er du over 20 sko? Jeg vet det. Du vet det? Ja, jeg vet jo at jeg hører navnet. 92 og 29 nummer på. Hallo, hallo, er det radioen? Ja, bingo, det er jo fri klassen. Men du fortell meg hvorfor kjenner jeg henne? Ja? Forlater dere butikken, jeg går folk ut og inn og... Åh, god dag, lille Solveig. God dag, Vigge. Sett deg ned, nå skal vi røyke. Jeg har vært og klart. Ja, det skiter vi av. Det er jo et halvt år nå, så ikke vi har fått spille bingo, fordi at det har vært feil med omformen på Gisløya. Men, nå har de fått den i orden, og nå skal jeg stoppe på kiosken og kjøpe blokket. Reidun, skal du ha en stol å sette på? Ja, takk. Skal du sette imot sola så du blir brun? Nei, jeg kan ikke sette imot sola. Nei, så kom og sette deg i skyggen da. Nei, jeg kan ikke sette som hvis jeg sitter med. Litt kjøk unna veien. Han var nå lav den her. Ja. Stolen. Jeg kan dessverre ikke føre det. Å Gud, det er softa ferd nå. Ja, du er fullt ut opptatt av bingoen. Ja, jeg tenkte at vi skulle ha et sånt lite party her nede. Han Odd og Rønnu, de kan. Åja. Og jeg må være sånn dirigent for dere, for... Jeg er så skje i fingrene for å tråkke med den bingo-karen. Så må vi hjelpe med røykholdt. Ja. Nei, og på søndagen, da blir det vel, på sykehjemmet i Alsvå. Ja, du snakker om gammelhjemmet, så er det to gamlinger som satt og pratet. Diskuterte, så sier han ene karen at husker du før i tida, sa han, da var det piker, vin og sang, sa han. Ja, sa alle karen. Og nå, sa han, nå er man bare glad til at man har regelmessig avføring. Hei. I love you, baby. Tål du ikke at jeg har damer på besøk her? Ja, men så det bil til han her karen, vet du. Da. Kan jeg lage til kabriolet av den karen bilen? Det er bare på SO og kjøpt med blokket. Ja, men. Til kveld. Du vet hva slags kveld det er i kveld. Ja, det har du pysket det. Ja, det er torsdag. Ja, og da? Og sett du her. Ja, har du kjøpt blokket? Nei, jeg har jo glemt å kjøpt blokket. Jeg må jo være nede og kjøpt blokket. Du kan ikke du være snill, altså bare ikke... Ja, du har vært kjøpt. Nei, for jeg har kjøpt, men altså, han bruker jo vin som vi kjøpt. Ja, kan du kjøpe deg til meg? Å, herre min, ja. Jeg vil ikke høre du roper i kveld. Ja, det blir en stor ledig, jo. Ja, det var... Ja, takk skal du ha. Vi har sjekket dagens lykketall er 74. Vi begynner på et lyst rosa ask. Vi skal ha en rekke av 200 kroner og gjøre det med oss. Yeah!
Ja, hva det så, hva det kjenner at vi ikke får det inn når vi hørte så godt om torsdagen? Det er noe galt med sendene. Ja, vel. Åtte, ni. Det er vel hvor du tok. To. Ja. Tallet, to. 33, på mor. 33. 51. Ja. 51. Det var jo så tunghørt at det. Det var som du snakket til Stein. Vi vet ikke, jeg skal ikke handle hos deg. Fire, sju. Du, jeg har dere ropt mange tall, for nå har vi fått det inn. Fem, en var det. Nei, hva det var du sa nå? Du sa 32. Ja, hjertelig takk skal du ha. 11, 1. 54. Det ringte. 5, 4. Det ringte den der sånn. Jeg slipper jo å ringe, vet du. De ringer jo før meg også. Ja, hei. Nå er det bingo på tallet 12. Vet du hvem det er? Satt. Nina Einstø. Ja, satt 20. Nina Einstø. Ja, det var helt korrekt. Du skulle skrives på den. Toril Nilsen. Ja, det var feil. Vet den. Takk for den. Ja, ha den. Var ikke likt jo. Da var det stilt der ute. Da skal vi ha oss en liten sang. Første sang ut i kveld er Sakarina med Lille Laila. Oi, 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 mamma. Hva er det for det? Lille Laila, lille Laila. Nei, jeg var jo nært deg også. Ja. Ja. Jeg hadde jo bare 3-4 igjen. Ja. Ja, du store verden. Jeg ble helt markedsvett for å få inn de tallene. Ja, da skal vi kjøre en gang med et gult ask. Vi spiller mjøne, en rekke av 200 kroner. Første tall ut er 59. 9. Ja. Så var det på han igjen. 24. 2-4. Ja, nå er det også bare 1 igjen. Åja. 1. 1, ja. 1. Der fikk jeg. Der fikk han bordbing. Ja. Det var en bingo her på tallet 1. Bingo på tallet 1. Ja. Og nummer? 32-59. Z6. Z6. Den er helt korrekt, og den skal skrives på. Det er på snippen hos han Bård. Det er han Bård Hans. Ja, gratulerer du. Han Bård. Greit er det. Ha det. Det var han Bård 1000 kroner. Ja, hallo? Ja, hei. Det var en bingo på 55. Bingo på 55, ja. Ja, men det var jeg 2 igjen på fullt hus. Bongnummer? 4-75. 75. Ja, det er fint ut. 7, 5. Har du fire, Oddne? Kom nummer 4. 4. Ja! Herregud! Knut! Vent til nå. Å, herregud. Ja, søndag har bingo på 4. Hold meg med deg. Hallo, ja. Hei, hallo Arvid. Jeg fikk en bingo på 4. Du fikk en bingo på 4, ja. Det var ikke verst. Nei, det var ikke verst, nei. Kan du love meg han at jeg får ha han? Ja, men... 11-8-74. Kan du sa han? 11-8-74. 11-8-74. Z20. Ja, den er jo korrekt. Ja, jo. Ja, du kikker i blokka. Hjertelig. Jeg har en liten sang. Jeg skal spille Karina Sørensen med Silent Words. Wow! Helt utrolig. En gang skal komme en sommerglad stund, og i kveld solens glass skal du fange. Sin drømmende natt stille blod.
er med og sønner. At Nordlands netter for trullende brått er vel vakrest av all poesi. Er vel vakrest av all poesi.